Overordnet del av læreplanen skriver om tre tverrfaglige temaer som alle skoler skal arbeide med. Men hva er tverrfaglig opplæring? Og hvorfor skal skoler gjøre dette? Vi har besøkt skoler som har lang erfaring med tverrfaglig arbeid, og har bedt dem om å fortelle om et tverrfaglig arbeid de har gjennomført. Det har jo den siste tiden vært veldig mye fokus på pollinerende insekter, og hvor viktig de er for økosystemene, men også for oss mennesker og vår matproduksjon og vår økonomi. Så vi har da valgt å ha et prosjekt hvor vi har jobbet med insekter. Og de fagene som har vært sterkest knyttet til her, eller som har vært deltagende, det er jo selvfølgelig kunst og håndverk, som vi ser her, med, hvor elevene har laget insektshoteller. Men selvfølgelig naturfag, hvor vi har jobbet med økosystemer, artskunnskap og sånne ting. Og også samfunnsfag, for dette har jo konsekvenser for oss mennesker og samfunnet vårt og økonomien, som sagt. Elevene har da fått hver sin insektsgruppe i... De jobber i grupper da, med fire personer. De har fått hver sin insektsgruppe å jobbe med. For eksempel da maur, gresshopper, veps, bier, humler og så videre, sommerfugler. Og en del av disse er jo pollinerende insekter, mens andre ikke nødvendigvis er det, men de har da lært om mange forskjellige typer insekter, hvilken betydning de har for økosystemene, og hvor viktig de er for pollinering og også da vår matproduksjon og økonomi. Og da er det selvfølgelig også viktig at elevene lærer om hva pollinering er, at de faktisk skjønner hva som skjer, og så videre. Så det ligger en del naturfaglig basiskunnskap der også som de får med seg, samtidig som vi ser på mer overordnet tverrfaglige sammenhenger. Det er mange grunner til at skoler bør arbeide flerfaglig og tverrfaglig. Ludvigsen-utvalgets rapporter peker på at en forutsetning for dybdelæring er at elever forstår sammenhenger på tvers av fag og mellom fagområder. Gjennom flerfaglig og tverrfaglig arbeid blir elevene trent i å betrakte fagstoff fra ulike vinkler, og de utvikler en helhetlig forståelse. To av forskningsrapportene som ligger til grunn for Ludvigsen-utvalget skriver om noen grunnleggende forutsetninger for læring. En av disse forutsetningene er at elevene må utvikle en helhetlig forståelse. På engelsk så sier vi gjerne deeper conceptual understanding. Lærerstoffet må altså stå i en sammenheng. Tverrfaglig opplæring er en måte å arbeide på for at elevene skal få en helhetlig forståelse av lærerstoffet. Dybdelæring kjennetegnes av at elever utvikler varig og helhetlig forståelse av sammenhenger mellom fag og fagområder. Det er en sammenheng mellom dybdelæring og tverrfaglighet. En tverrfaglig tilnærming kan altså skape dybdelæring, men skoler må ikke arbeide tverrfaglig for å skape dybdelæring. Den tredje forskningsrapporten som Ludvigsen-utvalget bygger på sier blant annet at elever må lære å bruke det de har lært i én sammenheng i en annen sammenheng. På engelsk kalles dette transfer of knowledge. Tverrfaglig arbeid trener elevene i å overføre og bruke kunnskap fra en sammenheng til en annen sammenheng. Gode tverrfaglige temaer er relevante for elevene. Dette skaper engasjement, både kognitivt og følelsesmessig. Og elever husker bedre det de har vært virkelig engasjert i. Vi spurte lærere på en skole hvor de jobber tverrfaglig, hvorfor de gjør det på nettopp denne måten. Vi opplever at elevene blir mer motivert når vi jobber på denne måten her. For de ser på en måte at det er en sammenheng på tvers av fagene. Og de aller fleste utfordringer man møter senere i livet, i yrkeslivet, de er jo ikke liksom på i ett fag. Det er en sammenheng, så de løser på en måte utfordringer. Som er tverrfaglig, da. Ludvigsen-utvalget bruker begrepet flerfaglig arbeid, mens den overordnede delen snakker om tre tverrfaglige temaer. Hva er egentlig forskjellen på disse to begrepene, og er det så viktig at vi skiller? Det er gjort begrenset med forskning om tverrfaglig opplæring, og det er glidende overganger mellom flerfaglighet og tverrfaglighet. Internasjonalt brukes ulike begreper, blant annet multidisciplinary, cross-disciplinary og intradisciplinary education. For enkelhets skyld kan vi oversette disse med flerfaglig arbeid. Et kjennetegn på flerfaglig arbeid
er at elever jobber med det samme tema, men fagene holdes adskilt. Man jobber altså med det enkelte fagets metoder for seg. Internasjonalt brukes også begreper som interdisciplinary, integrated og integrative education. Noen snakker også om transdisciplinary teaching og curriculum integration. Noe forenklet kan vi oversette dette med tverrfaglig opplæring, som kjennetegnes av at fagene integreres og glir over i hverandre i større og mindre grad. Størst integrering oppstår når et tematisk arbeid tar utgangspunkt i et aktuelt tema, og ikke i skolefagene. I tverrfaglig opplæring arbeider elevene ofte undersøkende og problembasert, og metoder og prosedyrer fra ulike fag integreres. Vi har spurt en av lærerne med mye erfaring på arbeidet tverrfaglig, om hvilket råd han har til lærere som ønsker å arbeide på denne måten. Det er viktig at lærerne setter seg inn i de tverrfaglige metodene, og kan de godt.